du, så det melken vår havna. Ja, det trivelig her på Østlandet. Hvordan vet du at hun ser på Østlandet? Det blitt sånn nå, for nå kommer tinemelk fra gårder I din region. Tinemelk fra gårder på Østlandet. Du kan lese, og henne har du lært det. Ja. Hva det for noe? Se der, et menneske. Det jo ikke noen mennesker. Wow, det kjempemennesker. Spill Gud. Jeg kunne slutt å snakke. Slutt å snakke selv. Nei.